Uflaks eller lykke? Hvem vet? For lenge siden bodde en gammel mann i en liten landsby oppe i fjellene midt i Kina. Han hadde en sønn som han var veldig glad i. Men sønnen var student i en by langt borte fra landsbyen. Derfor bodde og arbeidet den gamle mannen alene. Hver dag jobbet han lange timer på gården sin. Det var alltid mye arbeid som måtte gjøres. Han var en snill og vennlig mann, og alle i landsbyen likte ham godt. Folk i landsbyen syntes synd på ham, fordi han måtte jobbe alene. «Når kommer sønnen din hjem igjen?» spurte de. «Det er ikke bra for deg å bo alene, så langt unna din eneste sønn.» Men den gamle bonden svarte alltid med de samme ordene. Uflaks eller lykke? Hvem vet? En dag kom sønnen hans tilbake til landsbyen. Alle i landsbyen ble glade på den gamle mannens vegne. «Nå som sønnen din er tilbake, vil huset ditt igjen bli fylt med lykke», sa folk i landsbyen. Men den gamle bonden bare smilte og svarte. Uflaks eller lykke? Hvem vet? Folk i landsbyen syntes dette var rart, men spurte ham ikke hva han mente. Livet i landsbyen var hardt, og de fleste var fattige. Men den gamle bonden og sønnen hans var heldigere enn noen andre. De hadde en hest. På en gård kan en hest gjøre like mye arbeid som 4 menn. En morgen glemte sønnen å lukke stalldøren, og hesten løp sin vei. Sønnen følte seg forferdelig. «Hva har jeg gjort?» sa han fortvilet. Å jobbe på gården uten en hest blir veldig vanskelig. Igjen syntes folk i landsbyen synd på bonden. «Dette er virkelig uflaks», sa de alle sammen. Men bonden smilte stille. Han så ikke bekymret ut. «Uflaks eller lykke, hvem vet», sa han rolig. Den ettermiddagen så noen av landsbyboerne hesten løpe over åsene. Om kvelden gikk sønnen ut for å lete etter den. Etter noen timer fant han hesten. Den sto stille og spiste gress ved siden av en villhest. Sønnen klarte å ta med begge hestene hjem til gården. Da landsbyboerne hørte nyheten, ble de veldig glade. «Først hadde du 1 hest, så hadde du ingen hest, og nå har du 2», ropte de lykkelig. «Lykken din har kommet tilbake.» Men bonden bare smilte sitt rolige smil og sa. Uflaks eller lykke? Hvem vet? Sønnen likte den nye hesten veldig godt. Han bestemte seg for å temme den. Vær forsiktig, sønn. Du vet ikke så mye om å temme ville hester, sa bonden bekymret. Ikke bekymre deg, far. Jeg vet hva jeg gjør. Men neste dag falt sønnen av den ville hesten og slo seg stygt. Han brakk beinet. Dette var et stort problem. En mann med brukket bein trenger mat, men han kan ikke jobbe. Igjen kom folk fra landsbyen for å si hvor lei seg de var. Nå må du hjelpe sønnen din,
I stedet for at han hjelper deg, sa de. Uflaksen din har kommet tilbake. Men bonden smilte rolig og svarte. Uflaks eller lykke? Hvem vet? Hvor er lykken i å brekke beinet? Spurte noen i landsbyen. De forsto ikke. På den tiden var det en lang og grusom krig i Kina. Øst og vest i landet kjempet mot hverandre. En dag kom soldater til landsbyen. De lette etter flere menn til hæren. Alle unge menn i landsbyen måtte bli soldater og dra i krig. Familiene deres gråt da de tok farvel. De visste at mange av dem aldri ville komme tilbake. Men soldatene tok ikke sønnen til bonden. Hæren trenger ikke en soldat som hadde et brukket bein. Nå forsto landsbyboerne hva bonden hadde ment. Sønnen din slapp å dra med soldatene fordi han brakk beinet. Det er sant at uflaksen din ble til lykke, sa landsbyboerne. De var glade for at de endelig forsto den gamle bondens kloke ord. Bonden smilte vennlig til dem. Uflaks eller lykke? Hvem vet, svarte han.